God formiddag alle sammen. Vi kommer nå, og jeg kommer rett fra Stortinget, hvor det er redegjort for hvordan regjeringen håndterer krigen i Ukraina og konsekvensen av den. Så den redegjørelsen omtaler det i hele sin bredde. Jeg skal ikke gjenta det, men la meg ta noen av hovedpunktene, for dette gir anledning til å stille spørsmål og gå litt mer i dybden. Det første som kan sies ganske kort er at vi forbereder oss på å ta imot den største flyktningestrømmen vi noen gang har hatt. Vi har sagt hele veien at vi vil ta vår andel av flyktninger fra Ukraina. Det er over 3 millioner som nå har flyktet fra landet. Og vi vil samarbeide med europeiske land i den grad det skjer en fordeling av flyktninger. Og som vi sa i går, så vil vi i første omgang hente flyktninger fra Moldova. 2500, basert på anmodning fra Moldova, og vi vil ta imot pasienter til sykehusbehandling inntil 550. Vi begynner med 100, og det skjer etter veldig gode tilbakemeldinger fra sykehusene i Norge som kan påta seg et sånt oppdrag. Så jobber vi på spreng for å kunne ta imot flyktningene som kommer på andre måter, og her er vi godt satt opp med både mottaksansvaret som ankomstansvaret som justisministeren har, og hele bosettingsansvaret som arbeids- og inkluderingsministeren har. Så er det hele dimensjonen knyttet til sikkerhetspolitikken og forsvar. Vi har altså foreslått nå kraftfulle grep for å styrke forsvarsevnen. Og det er gjort etter en ganske presis analyse at hva er behovet nå? Det er ikke bare å bevilge mer penger til forsvar, men forsvarsministeren har vært igjennom en veldig grundig analyse sammen med forsvarssjefen og andre deler av forsvaret om hvor er behovene nå. Det kan også da Odd Roger Enoksen gå inn på. Vi styrker forsvarsbudsjettet med 3 milliarder kroner for i år, og vi vil styrke den sivile beredskapen med en halv milliard, og det kan de to statsrådene si mer om. La meg bruke noe ord på sanksjonene, for vi innfører nå de mest omfattende sanksjonene vi har gjort sammen med våre europeiske og nordiske partnere. Utenriksministeren er på reise, så jeg vil si litt mer om det. EU har vedtatt flere sanksjonspakker. Vi varslet at vi ville stå sammen med europeiske og nordiske land. Det er den naturlige kretsen for Norge å samarbeide med. Fordi sanksjonene er sterkere og mer effektive når de er på vegne av flere, og fordi vi som europeiske land står sammen og markerer politiske forhold til det som er Russlands krigføring. I dag er sanksjonene som EU har vedtatt fram til og med 9. mars innført i norsk rett. La meg understreke, dette er selvstendige avgjørelser Norge tar. Det er ikke en del av noen automatikk, men vi har lagt vekt på at det skal speile det arbeidet som andre europeiske land gjør. Og det gjør at vi nå har et helhetlig norsk regelverk på dette området. Og målet er å sende et tydelig signal, og også ramme Russlands evne til å føre ulovlig krig, og det rammer også Hviterussland som delaktig. Sammen med europeiske land så vil vi arbeide for å stoppe og begrense finansieringen av krigføringen, hindre at forsvaret i Russland får adgang til teknologi, kunnskap, varer og tjenester som kan brukes til krigføring. Straffe de som er delaktige i krigen ved å fryse deres økonomiske midler og eiendommer der vi kan nå dem, og frata dem retten til å ferdes i Norge og andre europeiske land. La meg bare understreke, vi sa klart fra, vi engasjerer ikke NATO og NATO-land i den krigen som er i Ukraina. Men det betyr ikke at vi står uten reaksjoner, og de reaksjonene som vi gjør på den økonomiske siden er kraftfulle. Så har vi gjort ett unntak fra den listen EU har vedtatt. Vi vil ikke nå, per i dag, blokkere Russia Today og Sputnik fra å overføre via TV og til internett her i landet. Jeg innrømmer at det er en vanskelig sak, hvor viktige prinsipper står mot hverandre, og vi vil bruke noe tid på å vurdere akkurat dette. Ytringsfriheten er sentral her, men også vår mulighet til å sende informasjon og bidra med det vi mener er en troverdig nyhetsdekning som kan nå land utenfor oss. Så er det jo også slik at deler av sanksjonene vil ha betydning for norsk næringsliv i begrenset grad, tror vi, men de får også et komplisert regelverk å forholde seg til. Bedrifter som ønsker seg mer informasjon for å være sikre på at de ikke trår feil, har behov for informasjon, og det er opprettet da en informasjonstelefon og et kontaktpunkt for næringslivet
i Utenriksdepartementet. Så døra åpen for veiledning og informasjon. Som sagt så Norges handel med Russland begrenset. Men i Øst-Finnmark så rammer sanksjonene. Omfang av det skal vi følge nøye med på. Men vi tar særskilde grep for å støtte næringslivet i Øst-Finnmark som uforskyldt rammes av sanksjonene. Og vi har foreslått en pakke med 4 strakstiltak. En garantiordning for oppgjør fra russiske kunder. En lånegarantiordning for bedrifter med likviditetsutfordringer. Og at rammen for lavrisikolån gjennom Innovasjon Norge økes. Og i tillegg så foreslår regjeringen å bevilge 50 millioner kroner til lokale støttetiltak som vil kunne virke raskt. Det er jo ikke et forbud mot å handle med Russland, men det er innrammet på en del områder hvor det nå sanksjoner, og det en del betalingsutfordringer som gjør seg gjeldende og som vi må håndtere. Og det viktig for regjeringen at vi våkne i forhold til dette, og for landet knyttet til bosetting og aktivitet i Øst-Finnmark. Det viktig å opprettholde det, og det viktig å se de utfordringene som de møter. Noe av det viktigste vi har meddelt i dag en økning på forsvarsområdet. Derfor gir jeg ordet til forsvarsministeren. Takk, statsminister. Den russiske invasjonen av Ukraina har konsekvenser også for norsk sikkerhet. Putin viser gjennom det han gjør mot den ukrainske befolkningen sitt sanne ansikt. Og selv om det ikke sannsynlig med et russisk angrep mot Norge, så må vi ta inn over oss at vi har fått en farligere og mer uforutsigbar nabo i øst. I denne situasjonen det avgjørende å styrke forsvar og beredskap her hjemme. Forsvaret har alltid beredskap for at krisesituasjoner skal eller kan utvikle seg. Allerede i desember økte Forsvaret sin beredskap og iverksette tiltak for å også øke årvåkenheten i våres nærområder. God situasjonsforståelse i nord viktig for å ivareta sikkerheten i både Norge og i blant våres allierte i NATO. De dramatiske endringene i sikkerhetssituasjonen vi nå ser, det ikke tatt høyde for. Det derfor nødvendig å raskt styrke forsvaret. Regjeringen vil derfor fremme en proposisjon for Stortinget før påske med forslag til tiltak for å styrke sikkerheten i Norge. Vi må øke tilstedeværelsen i nord. Russland har betydelige sikkerhetsinteresser i våres nærområder, og nordområdene har også stor økonomisk betydning for Russland. Vi må ha evne til å ha oversikt over hva som skjer i våres nærområder, og være til stede både med fly, fartøy og landstyrker der vi mener det behov for det. Vi må også styrke alliert samarbeid i våres nærområder og evnene våres til alliert mottak. Vi vil derfor iverksette umiddelbare tiltak langs følgende 4 hovedlinjer. For det første, styrke Forsvarets reaksjonsevne og tilstedeværelse i nord. For det andre, styrke evne til mottak og samvirke med allierte og nordiske partnere. For det tredje, styrke beredskap for krise og krig. Og for det fjerde, styrke utholdenhet. Konkret betyr dette at vi allerede i 2022 styrker Forsvaret med 3 milliarder kroner fordelt på følgende tiltak. 800 millioner vil gå til økt overvåking av havområdene og nødvendig understøttelse i nord. Vi skal blant annet seile mer i nord med fregattene våre, med ubåter, korvetter og kystvakter. Den økte tilstedeværelsen vil komme til å bedre situasjonsforståelsen og reaksjonsevnen våre. Økt aktivitet vil bety mer vedlikehold og behov for mer reservedeler, og derfor styrker også regjeringen understøttelsen av disse operasjonene. 650 millioner prioriteres til landstyrkene, øremerket til økt aktivitet i Heimevernet og i Hæren. Brigade Nord, Finnmark Landforsvar og store deler av Heimevernet skal trene og øve mer. 1 milliard går til å styrke beredskapsbeholdningene for krise og krig. Vi vil styrke beholdningene våre av ammunisjon, personlig utrustning, kritisk materiell, og vi vil fylle opp drivstofflager. 350 millioner går til raskt å kunne styrke evnen til alliert mottak, primært i nord. Og til slutt 200 millioner kroner vil gå til å øke Forsvarets evne til å motstå digitale trusler og styrke etterretningstjenesten. Dette tiltak som etter anbefaling fra forsvarssjefen, som det mulig å iverksette nå,
og som vil ge umiddelbar effekt. Og som sagt, de bygger på fagmilitære råd som regjeringen har fått fra blant annet forsvarssjefen. Nærmere detaljer om de ulike tiltakene, det vil vi komme tilbake til i proposisjonen som regjeringen vil fremme for Stortinget før påske. Det vi nu presenterer er en styrking av forsvaret for inneværende år, så vil vi altså jobbe videre med hvordan forsvaret skal styrkes for 2023 og kommende år. Russland har vist vilje til å bruke både militære og ikke-militære virkemidler. Selv om Norge ikke nødvendigvis er målet for Russlands virkemiddelbruk, så er vi også utsatt for sårbare og sammensatte trusler. Dette vil justisministeren si mer om, så du overlater ordet til justisministeren. Takk for det, forsvarsminister. Sikkerhetssituasjonen i Europa er endret, og det stiller nye krav til beredskapen også i Norge. Regjeringen vil styrke sikkerheten til den norske befolkningen og til norske interesser, og vi vil gjøre det raskt. Vi foreslår nå en rekke tiltak for å trygge Norge. Vi tar grep for å forhindre at noe skjer, og vi vil også styrke beredskapen slik at vi er beredt hvis ulykken først skulle være ute. Regjeringen vil sette av en halv milliard kroner til å møte den nye sikkerhetssituasjonen med styrka sivil beredskap. Vi foreslår å bevilge 100 millioner til innsats mot fremmed etterretning, mot hybride trusler og sabotasje. Vi foreslår 200 millioner til å forebygge, stoppe og håndtere digitale angrep på flere områder i samfunnet. Og vi foreslår 200 millioner til grunnleggende samfunnsberedskap, som skal gå til sivilforsvaret, en mobil varslingstjeneste for å nå befolkningen raskt, og til nødnettsterminaler til frivilligheten. PST vurderer trusselbildet i Norge fortløpende, og de følger situasjonen tett. Russland er en kjent trusselaktør for Norge, og trusselbildet er i hovedsak uendret etter krigen i Ukraina brøt ut, med ett unntak. PST har orientert meg om at vi nå ser en økt etterretningstrussel fra Russland i Norge, og dette vil PST komme tilbake til og orientere mer om senere i dag. Vi må oppdage og motvirke etterretning, sabotasje og hybride trusler i Norge. Dette arbeidet vil vi nå styrke med 100 millioner kroner. Vi vil styrke PST med personell og utstyr. Det skal gi økt operativ evne og tilstedeværelse, særlig i nordområdene. Svalbard er også en viktig del av Norge, og vi vil gjøre tiltak for å styrke beredskapen og samfunnssikkerheten også på Svalbard. Digitale angrep har blitt en sentral del av verktøyboksen til fremmede stater. Nasjonal sikkerhetsmyndighet er vår sikkerhetstjeneste mot digitale angrep. De siste tre årene så har NSM sett en tredobling i antall dataangrep som får store konsekvenser for virksomheter i Norge. Et digitalt angrep mot en kommune eller mot en bedrift kan få meget store og kostbare konsekvenser. Jeg vil tro det er mange som husker angrepene på for eksempel Helse Sør-Øst eller Østre Toten kommune. Store mengder sensitiv data kan komme på avveie. Drift av kommuner, sykehus, vannforsyning eller andre kritiske samfunnsfunksjoner kan bli satt ut av spill. Derfor vil regjeringen ta grep for å gjøre samfunnet mindre sårbare for digitale angrep, og vi vil bevilge 200 millioner kroner til det. Jeg vil nevne noen av de konkrete tiltakene. NSM får 25 millioner til å forebygge og håndtere flere digitale angrep. Vi gir også 40 millioner til at flere private, statlige og kommunale aktører kan få installert en digital innbruddsalarm som har varsling til NSM. Regjeringen er også bekymret for kommunenes sårbarhet knyttet til datasikkerhet. Det er mange kommuner som er sårbare. Et angrep på en eller flere kommuner vil kunne sette viktige funksjoner i kommunen ut av spill i lang tid, og det vil kunne skape stor usikkerhet og ustabilitet i Norge. Derfor vil regjeringen nå pålegge kommunene å delta i et sikkerhetssamarbeid knyttet til digitale angrep, men staten skal ta den kostnaden. Det bevilger vi 50 millioner kroner til, og jeg vet at det er mange kommuner som har etterspurt dette.
Vi øker også bevilgningen til sivil klareringsmyndighet med 5 millioner kroner for å redusere risikoen for innsidere I tjeneste for utenlandsk etterretning. Det trygt I Norge, men vi kan aldri garantere oss 100% mot at noe vil skje her. Derfor vil regjeringen nå fortsette det arbeidet vi begynte på I høst, da vi begynte å styrke den sivile beredskapen, vi styrket NSM, vi begynte å ta inn etterslepet på sivilforsvaret som har bygget seg opp over mange år, og vi har også satt ned en totalberedskapskommisjon for å gå gjennom helheten I samfunnsberedskapen. Men vi vil nå ta enda sterkere grep I lys av den nye sikkerhetssituasjonen. Vi vil bevilge 200 millioner kroner som skal gå til sivilforsvaret, en mobil varslingstjeneste og 2000 nye nødnettterminaler for frivilligheten. De siste årene har det bygget seg opp et stort etterslep I sivilforsvaret. Regjeringen tar nå inn hele det etterslepet og sørger I tillegg for et solid løft både for utstyr og øving og trening av personell. Vi har allerede sett hvor viktig sivilforsvaret I denne krisen. De nå ute og står på for å hjelpe til med å håndtere flyktningstrømmen vi ser til Norge. De til stede I hele landet, og de en helt sentral del av vår beredskap. Regjeringen mener det veldig viktig at vi klarer å nå raskt ut til befolkningen med pålitelig, sikker informasjon hvis noe skulle skje. Derfor vil vi også raskt få på plass en moderne befolkningsvarsling som gjør at man kan sende push-varsel til alle mobiltelefoner som befinner seg enten I hele Norge eller innenfor et visst område umiddelbart. Det vil komme I tillegg til den tyfonvarslingen vi har I dag som når ut til for få personer. Da vil man kunne gi beskjed om hvordan befolkningen skal forholde seg I en bestemt situasjon, men det kan også være nyttig for å gi beskjed om at det ikke noen fare. De frivillige en helt sentral del av den norske beredskapen. De også ute og jobber nå. Når de får støtte til nye nødnettterminaler, så vil det være viktig for at de skal kunne bidra effektivt ved ulike kriser som kan oppstå I hele vårt langstrakte land. De sitter på lokalkunnskap, og de har raskt responstid fordi de befinner seg I hele landet. Til slutt så vil jeg si litt om situasjonen rundt ukrainske flyktninger. Som statsministeren var inne på, så har vi aldri sett en krise, flyktningkrise, vokse så raskt I nyere tid. Antall flyktninger som kan komme til Norge I tiden fremover kan bli høyere enn vi noen gang har sett. Vi har per nå litt over 2800 registrerte flyktninger, men det sannsynligvis et langt høyere tall fordi mange ikke har registrert seg enda. Forrige uke fikk vi en foreløpig beregning på at man kan se for seg ca. 35 000 flyktninger til Norge I år. Dette vil komme I tillegg til de vi henter, og tallet høyst usikkert. Derfor legger også regjeringen beredskapsplaner for å kunne håndtere en situasjon hvor det kommer langt flere flyktninger enn dette. Vi har gitt midlertidig kollektiv beskyttelse, som innebærer at flyktningene får arbeidstillatelse. Regjeringen har de siste ukene skalert kraftig opp beredskapen for flyktningkrisen, og vi har god kontroll og kapasitet på mottak nå. Jeg dypt takknemlig for alle som nå stiller opp og bidrar til at vi skal klare dette sammen. Det kan bli tøffe tak, men jeg overbevist om at Norge godt rustet til å stille opp for de ukrainske flyktningene på en god måte. Og da vil jeg gi ordet til arbeids- og inkluderingsministeren. Tusen takk, justisminister. Ja, Norge godt rustet til å ta imot de som nå kommer til Norge. Vi har et godt apparat, et godt system, og viljen stor. Men situasjonen den uforutsigbar. Og det kan jo være vanskelig for alle som ønsker forutsigbarhet I en uforutsigbar tid. Og det foreløpige anslaget fra UDI at det kommer 35 000 asylsøkere til Norge I 2022, og 30 000 da fra Ukraina. Men vi nødt til å være forberedt på at det kan komme flere. Og samtidig så vil også situasjonen bli påvirket av hvor mange som kommer, så må vi være forberedt på at tiden som kommer den kan bli krevende. Det vi vet at det vil kreve mye av oss, og at det vil berøre hele Norge, alle kommunene og mange kommunale tjenester.
Og derfor så går regjeringen nå systematisk gjennom de kommunale tjenestene som er rettet inn mot nyankomne flyktninger, og vurderer hvilke lempinger og justeringer som er nødvendige. Og i dette arbeidet så er vi opptatt av innspill fra kommunene, slik at vi finner gode løsninger. Vi har klart å bosette og integrere mange flyktninger før. Senest i 2015. Den gangen var jeg ordfører i Bergen, og jeg vet at en forutsetning for å få dette til, det er å spille på lag. Og jeg vil takke kommunene som viser stor vilje til å ta imot, bosette og integrere flyktninger, og er glad for at så mange kommuner ønsker å bidra. IMDi sendte i går ut brev til de aller fleste av landets kommuner med anmodning om å bosette til sammen 35 000 i tråd med anslaget fra UDI. Og jeg vil fremover ha ukentlige møter med kommunene for å holde dialogen åpen og hadde møte med de senest i går. Og vi kommer også til å ha tett kontakt med partene i arbeidslivet og med sivilsamfunnet. Vi skal også så fort som mulig få på plass en midlertidig lov som gjør at flyktningene kan komme i gang med opplæring i norsk om det norske samfunnet, også før de blir bosatt i en kommune. Mange av flyktningene fra Ukraina, de vil kunne gå rett inn i et hurtigspor og komme raskt ut i arbeid. Og vi har invitert inn partene i arbeidslivet til et konkret samarbeid med NAV og IMDi for å sikre at det etableres gode møteplasser på lokalt nivå, som gir mulighet til arbeid og aktivitet for de som kommer til Norge. Uansett om flyktninger bor i mottak eller i private hjem, så er det viktig med god kartlegging av deres kompetanse og behov. Når det kommer så mange flyktninger på kort tid, så er det behov for tilpasninger, og regjeringen jobber med å gjøre denne kartleggingsprosessen raskere og enklere. Når det så gjelder å inkludere alle som kommer i samfunnet, så krever det innsats fra oss alle sammen. Idrettslag, nabolag, frivillige organisasjoner, og vi har sett mange gode eksempler på dette allerede. I Haugesund Basketklubb så har de fått med seg to nye spillere. To dager etter ankomst til Haugesund, så var de på trening i basketklubben. Vålerenga fotball i Oslo har invitert med ukrainske flyktninger som bor på mottaket på Helsfyr om å være med på fotballtrening. Og jeg er sikker på at det finnes mange slike eksempler rundt omkring i landet vårt. Og det gir meg tro på at sammen så skal vi klare dette. Da åpner vi for spørsmål i plenum, og da er det først NRK, og deretter kan TV 2 gjøre seg klar. Vi er mange her i dag, så jeg ber om at alle begrenser seg til to spørsmål. Til forsvarsministeren. Du sier at det er en dramatisk endring i nord, og det er det ikke tatt høyde for. I hvilken grad er bevilgningene til økt overvåkning av den marine aktiviteten i nord et signal om at vi må forberede oss på langt tøffere tider, og kanskje også endringer i forsvarsstrukturen i nord? De langsiktige tiltakene vil vi komme tilbake til. Vi har for det første en forsvarskommisjon i arbeid som skal se på utvikling av forsvarspolitikk og forsvaret på i et lengre perspektiv. Vi skal også legge fram en langtidsplan for neste år i løpet av denne stortingsperioden som vil gjelde framover. Og så må vi også se på hva slags konsekvenser dette får for 2023 i tillegg til det vi nå gjør for 2022. Det er, som jeg sa, ingen direkte trussel mot Norge nå, men en av de viktige oppgavene vi gjør, det er å følge med i nord. Det er en viktig oppgave vi gjør for oss selv, det er også en viktig oppgave vi gjør i NATO. Og derfor styrker vi dette nå. Vi ser økt beredskap i vi har sett økt beredskap i Russlands atomarsenal i nord. Dette må vi følge nøye med på utviklingen av dette. Det er en del av det vi nå gjør også på kort sikt. Hvor bekymret er du for det på det nåværende tidspunkt, altså atomtrusselen? Nei, det er ingen grunn til å være bekymret for at Putin skal finne på å ta i bruk sine atomvåpen. Men det vi gjør er en del av å følge med og være beredt på at det verste skal kunne skje. Det vil være naivt med det vi ser som skjer i Ukraina nå, og ikke gjøre det vi kan for å være beredt på situasjoner som vi ikke hadde sett for oss før i stund siden. En atomkrig er det ingen grunn til nå å frykte. Jeg tror jeg nøyer meg med det. Takk. Da er det TV 2 og deretter Nettavisen.
Justisminister Mehl, du var kort inn på her at vi ser en økt etterretningstrussel fra Russland. Kan du kort beskrive hva det innebærer, og hva er det viktigste regjeringen gjør for å motvirke den? Som jeg sa, så styrker vi jo nå både PST og Nasjonal Sikkerhetsmyndighet sin innsats, som gjør at det er lettere for oss forebygge og oppdage etterretningsaktivitet i Norge. Og så vil PST komme tilbake til detaljene i den endringen vi nå har sett på en egen pressekonferanse i ettermiddag. Og så fikk vi nyheter i går om hva regjeringen gjør i forhold til å hente flyktninger hit. Dere skal nå hente flyktninger fra Moldova. Den anmodningen kom 28. februar. Når begynte departementet reelt sett å behandle den anmodningen, og hvorfor tok det så lang tid? Vi begynte å jobbe med den 28. februar, og det har tatt tid fordi regjeringen har vært veldig opptatt av at vi skal finne løsninger sammen med flere land i Europa som også bidrar til at flere flyktninger kan hentes ut fra Moldova. Nå er det jo både Norge, Tyskland, Frankrike, Østerrike har sagt at man stiller opp og tar imot. Og vi kan også nå gjøre det gjennom et ordnet og ansvarlig system som sikrer at vi får kontrollert at det faktisk er flyktninger vi tar med oss til Norge, og at vi klarer å hjelpe de mest sårbare, som kvinner, barn, eldre. Da er det Nettavisen, og deretter VG. Heidi Skjær Lillås fra Nettavisen til statsministeren. Mange er bekymret for hvordan en mulig atomulykke i Ukraina kan påvirke Norge. Hva vil du si til det? Det er mange av oss som husker Tjernobyl. Da var det en ulykke, ikke forårsaket av krig. Og det ble tatt tiltak i Norge, og det var atomnedfall som ble ført med vær og vind og kom til Norge. Det viser faren ved slike ulykker. I dag har vi ingen tegn på økt utslipp fra noen av anleggene i Ukraina. De har et av verdens største atomkraftverk. Det er krig i området. Det er klart et usikkert bilde, både i forhold til det som angrepsmål, og i forhold til å kunne holde god og sikker drift. Men vi har i dag ingen indikasjoner på at det er noe der som er fare for lekkasje. Det er punkt 1. Punkt 2. Våre fagmyndigheter har adgang til målestasjoner i sann tid, som vi sier. Det vil si at de kan sitte i Norge og lese av situasjonen for utslipp i Ukraina. Dette er 1500 kilometer fra Norge, slik at om noe skulle skje, så har vi da etter måten god varslingstid. Noe av det justisministeren har snakket om nå med varslingsmuligheter til folk blir jo nå styrket. Og da har vi muligheten til å følge med på vind og vær om noe sånt skulle skje, og hvordan Norge eventuelt vil være utsatt. Og da har vi jo gjennom ulike avtaler med helsevesenet muligheten til å forberede oss på noe sånt, på de timene man da eventuelt måtte ha, i forhold til å beskytte folk. Da vil det jo stort sett handle om å gi råd at man skal holde seg innendørs, og at yngre mennesker skal ta jodtabletter og den type ting. Men jeg har lyst til å understreke at per i dag så er det ingenting av det som skjer i Ukraina som gir grunn til å være urolig for det. Vil du si det var en tabbe av regjeringen Solberg i 2019 å ikke følge alternativ A av de fagmilitære rådene som Håkon Bruun-Hanssen anbefalte, og i større grad styrke forsvaret vårt? Vi skal, som jeg sa i mitt svar til NRK, så har vi nå oppnevnt en forsvarskommisjon som skal se på den langsiktige utviklingen av forsvaret. Vi har iverksatt kortsiktige tiltak. Vi ser på konsekvensene av det for 23. Vi vil også legge frem en stortingsmelding nå i løpet av våren med status i gjennomføring av langtidsplan. Og vi skal også legge frem en ny langtidsplan som sier noe om det fremtidige forsvaret. Så skal vi komme tilbake til det der. Men viser ikke historien at politikere burde lytte mer til de fagmilitære? Det er til syvende og sist så er det et politisk valg hvordan vi skal satse på de ulike sektorene. Takk. Da er det VG og deretter Dagblad. Ja, takk. Regjeringen har jo valgt å opprettholde samarbeidet med Russland på noen områder, blant annet på fiskeriområdet og på søk og redning, så vidt jeg forstår. Er dette til kontinuerlig vurdering, eller er dette en måte å opprettholde et forhold til Russland fordi denne krigen kanskje på et eller annet tidspunkt måtte ha slutt, og man skal en gang normalisere forholdet til naboen i nordøst? Skille mellom de to begrunnelsene, Alf Bjarne, ved å si at
Det som skjer nå dramatisk, nedslående, og vi har minimal kontakt med Russland, men vi må opprettholde tanken på at vi en dag kan få mer normal kontakt. Hva slags Russland det kommer til å være, ikke godt å si der vi står i dag. Så det et utgangspunkt som ligger i det at vi naboer. Og jeg sier at Norge velger ikke sin geografi. Det at vi har den geografien gjør blant annet at vi har et opplegg for arbeid med søk og redning til havs. Det et ansvar en kyststat må ha. Så har Norge og Russland sammen ansvaret for kanskje verdens mest verdifulle fiskebestand, som vi har forskningssamarbeid og forvaltningssamarbeid på. Det viktig at vi ivaretar av mange grunner. Så det utgangspunkt i der vi ligger, og de vi at vi opprettholder det. Så sa du, statsminister, i redegjørelse til Stortinget, at når det gjelder forsvaret, så må Norge også styrke evnen til å delta i felles forsvar av alliansens andre medlemsland i øst. Hvordan skal det skje, og vil du ha med deg noen løfter om det når du drar på toppmøte i NATO i neste uke? Ja, nå kommer forsvarsministeren tilbake igjen fra et forsvarsministermøte hvor han kan si litt om det, for nå går diskusjonene i de militære og politiske kretsene i Europa hvordan vi skal støtte våre allierte som opplever seg mer utsatt for en sikkerhetstrussel enn Norge. Det har Norge gjort, og vårt stående budskap har vært at vi lytter til de rådene som kommer og rede til å gjøre mer av det. Det kan jo handle om det at vi nå har deler av våre dyktige kvinner og menn i uniform med utstyr i Litauen. Vi seiler i Middelhavet, og vi en del av NATOs felles oppsett. Det tjener Norge at vi rede til det. Nå pågår jo den største øvelsen NATO har i 2022 i Norge, nettopp hvor allierte og partner fra 27 land trener på hva det vil si å bistå Norge. Så dette har vi til løpende vurdering, og vi alltid være egentlig positivt innstillt til å bidra med Norges andel. Men jeg vet ikke, Roger, fra samtalen du hadde bare for noen timer siden. Spørsmålet var hva slags ressurser Norge har til eventuelt å bruke mer på det felles forsvaret. Vi har meldt inn betydelige styrker til NATO og kan bidra med mer hvis det skulle bli spørsmål om det. Men det som viktig nå å få sagt det at fram mot NATO-møtet i juni, så vil NATO motta et fagmilitært råd fra NATOs militære råd på hvordan vi skal bygge opp, spesielt i den østlige flanken, i tida framover. Det vil bli besluttet i juni på bakgrunn av et fagmilitært råd som da vil komme. Da det Dagblad og deretter NTB. Kjetil Andersland, Dagbladet. Vi har de siste dagene sett grusomme bilder større av bombing av sykehus med fødende kvinner, av teater der tusenvis, eller i hvert fall tusen, har søkt tilflukt, inkludert mange barn. Både Venstre-leder Guri Melby og KrF-leder Ole Bollestad sier at dette kan ikke beskrives som annet enn krigsforbrytelser. Hvorfor ikke Putin en krigsforbryter, som du ser det? Listen over benevnelser på de som begår disse ansvar for disse handlingene lang. Både motivert i den avstand vi tar til det, de opprørende bildene vi ser. Så jeg kan legge mange navn på den listen. La meg si det på denne måten. Det som skjer i Ukraina nå, hvor man ikke skiller mellom sivile og militære, sivile blir utsatt for militære angrep, åpenbart brudd på folkeretten, og ganske åpenbart i kategorien krigsforbrytelser. Så det slik at politiske ledere som står ansvarlige for den type handlinger, de kan bli ansvarlige for krigsforbrytelser. Det jo en prosess verden fra tid til annen går grundig inn i, gjennom domstolen i Haag, andre type tribunaler. Så la meg si det sånn, politiske ledere som ansvarlige for slike krigshandlinger som krigsforbrytelser, de påtar seg et stort ansvar. Jeg har valgt å si det slik at det nå begynner å sette merkelapper på enkeltmennesker ut fra de benevnelsene man vil ha, det har ikke jeg gått inn i. Men jeg helt tydelig på det at det vi nå ser helt åpenbart i kategorien krigsforbrytelser, og de politiske lederne som ansvarlige for dette, de håper jeg en dag blir stilt i ansvar for det. Men Putin ikke en krigsforbryter? Så det litt på utgangspunktet at det en til politiske ledere så kommer jo den type benevnelser etter at det har vært et tribunal og en dom. Men jeg synes det ganske tydelig at det vi ser krigsforbrytelser, og de har et politisk ansvar, de har et militært ansvar. Og jeg håper de som har det blir stilt til ansvar for det. I dag presenterer dere milliarder til hjelp her i Norge.
Dette penger som skal brukes I Norge, men siden det kom 2 milliarder til humanitær hjelp, så det ikke kommet noe mer støtte til Ukraina. De ber stadig om flere våpen, mer støtte. Hvorfor kommer det ikke noe mer støtte til Ukraina nå? Ja, jeg mener Norge vel av det landet som har stilt mest opp på å gi humanitær støtte til Ukraina. Vi skal følge det nøye fremover, men der tror jeg vi godt ute og vi vet at hjelpen kommer frem. Og når det gjelder annen type hjelp til Ukraina, så regjeringen det til fortløpende vurdering. Vi har jo åpen for prinsippet at vi kan støtte Ukraina på mange andre måter, med utstyr og også militært utstyr, og det har vi til løpende vurdering. Takk. Da det NTB, deretter P4. Johan Falnes fra NTB. Støre I Stortinget I dag etterlyste Venstre en tydeligere forpliktelse på fortsatte våpenleveranser til Ukraina. Hvordan vil du svare på det? Jeg svarer som jeg gjorde til Dagbladet, at det har vi til løpende vurdering. Vi har kontakt med allierte og partnere I blant våre nærstående land. Vi har jo tatt en beslutning om at det noe vi nå kan gjøre. Vi mener det gode begrunnelser for å hjelpe et land som står I en selvforsvarssituasjon, men jeg vil ikke kommentere mer I detaljer på hva det kan bestå I. Hvorfor ikke? Nei, det har litt å gjøre med vår egen beslutningsprosess og de kontaktene vi nå har. Det som kjent også et følsomt område når det gjelder adgangen til Ukraina med den type leveranser som vi skal passe på å ta vare på. Fremskrittspartiet har etterlyst ID-kontroll på grenser. Det aktuelt? ID-kontroll på grenser. Vi kommer til å følge enda nøyere med på grensen fremover enn det vi har gjort hittil. Vi veldig opptatt av at vi skal ha kontroll på grensen, og vi vil også vurdere å innføre grensekontroll. Hvor lang tid vil dere bruke på den vurderingen? Ja, det kan komme I løpet av ikke veldig lenge, men det viktig at vi gjør dette etter grundige vurderinger, for det også et ressursspørsmål. Vi må vurdere om det riktig å bruke politiets ressurser til å sjekke alle som passerer en grense opp mot den nytten vi får ut av det. Men regjeringen har vært veldig opptatt av at vi skal ha kontroll med hvem som kommer til Norge. Derfor har vi også frarådet at private reiser ned og henter flyktninger, og at vi har understreket viktigheten av at vi har kontroll på identiteten til de som her, og at vi har de systemene vi har for å ha kontroll på hvem som I landet. Da det P4, og deretter NTV. Ida Ellerud fra P4. Dere sier at vi innfører dere ønsker å innføre disse tiltakene nå på grunn av at UL kan være ute. Hvor stor sannsynligheten for et russisk angrep? Hvis spørsmålet går til meg, så sannsynligheten for at Russland eller Putin skal gå til et angrep mot Norge, den særdeles liten. Det ingen militær, det foreligger ikke noen militær trussel mot Norge nå. Det betyr ikke at ikke vi skal følge mer med og være beredt. For vi, som jeg sa I innledningen, vi har fått en farligere og mer uforutsigbar nabo I øst. Det betyr at vi også må følge mer med på hva slags utvikling vi får fremover. Men alt tyder på at det er Putins interesse å isolere dette til det som skjer I Ukraina. Ja. Selv om den militære trusselen en ting, og selv om vi ser at trusselbildet har vært uendret frem til nå hvor etterretningstrusselen har økt, så vet vi at Russland en kjent trusselaktør mot Norge, særlig I det digitale domenet. Vi vet at digitale angrep på norsk infrastruktur eller norske interesser kan gjøre stor skade. Da Østre Toten kommune ble angrepet, for eksempel, så gjorde det at på sykehjemmet så sluttet alarmknappen å virke, og man hadde ikke oversikt over hvem som skulle til legen. Altså, det veldig mange sånne praktiske ting da, som kan skape stor uro. Det jo en av grunnene til at det veldig viktig at vi nå styrker den sivile beredskapen også I Norge. Fordi at den endrede sikkerhetssituasjonen rundt oss påvirker oss på den måten. Men hva vil dere si til nordmenn som nå kanskje blir ekstra bekymret? Jeg vil si at folk I Norge trygge. Folk trenger ikke å være redde nå. Men det også riktig av regjeringen å ta ansvar for at vi har en beredskap som svarer til de sikkerhetsutfordringene som vi ser rundt oss. Og det jo noe som folk også kan føle seg trygge med.
at når vi ser endringer rundt oss, så tar regjeringen det på alvor og kommer med raske tiltak for å gi enda mer trygghet for folk i Norge. Det er jo slik at ingen tar jo feil om de opplever utrygghet. Det er en følelse som du får i møte med trusselbildet, usikkerhet, utrygghet. Jeg skjønner veldig godt den utryggheten. Jeg skjønner godt at barn føler det. Og vi ser også at veldig mange voksne i ulike situasjoner kan føle på det. Så jeg tror det er viktig at vi som samfunn og som venner og kolleger og fagmyndigheter har en forståelse for det og er tilgjengelige. Min erfaring til nå har jo vært at med barn har det fantastiske ved seg at du kan prate veldig åpent. Mer åpen enn det kanskje mange føler. Barn kan tåle å høre klare svar på klare spørsmål. Men også i forhold til mennesker i alle generasjoner, at vi anerkjenner at folk nå kan være urolige, både for dette med at det er krig i våre nærområder, men også ta inn over seg disse bildene av at mennesker blir offer for de overgrepene vi nå ser. Det tror jeg vi skal være veldig oppmerksom på, at den usikkerheten og den fortvilelsen er i befolkningen, og den er det ikke vanskelig å dele. Men da må vi altså stå sammen, og så må vi kunne sørge for at de som har virkelig behov for hjelp får det, for det kan også være nødvendig i en sånn situasjon. Da er det NTV, og deretter Fagbladet. Det er et spørsmål til justisminister. Vil antallet asylsøkere som kommer fra Ukraina påvirke andre asylsaker? For eksempel kan det bli forsinket i avgjørelsen, eller det er ikke nok for saksbehandlere, for eksempel? Jeg hørte ikke helt første delen av spørsmålet. Kan du gjenta det? Vil antallet asylsøkere som kommer fra Ukraina påvirke andre asylsaker? For eksempel kan det bli forsinket i avgjørelsen, eller ikke nok saksbehandlere, for eksempel? Det er klart at utlendingsmyndighetene våre, UDI og andre som jobber med dette, får nå veldig mye å gjøre, og jeg vet at de jobber på spreng dag og natt for å håndtere Ukraina-krisen. Det at vi innførte midlertidig kollektiv beskyttelse har vært veldig viktig, fordi det gjør at man ikke må gi en full individuell saksbehandling til hver eneste asylsøker fra Ukraina. Men dette vil kunne legge press på saksbehandlingskapasiteten i utlendingsmyndighetene, og det er jo også noe som regjeringen ser på i forhold til hva slags tiltak det er nødvendig å komme med nå, fordi vi ser denne krisen. Tusen takk. Da er det Fagbladet. Hei, sånn. Fagbladet, Leif Kirkenes heter jeg. Jeg lurer på, det har jo gått litt debatt nå om dette med kommersiell velferd. Senest i dag på nyhetene, så jeg lurte på hvilke tanker dere har gjort rundt det, men rundt ja, kommunal sektor og flyktingmottak og velferdstjenester. Da. Altså, ansvarlig statsråd kan si noe om det, men nå er vi opptatt av å få rask framdrift i å ha kapasitet, som kan ta imot flyktninger, gi dem god og trygg bosetting. Og da ligger vi opp til å kunne samarbeide med et bredt mangfold av aktører innenfor gode rammer, rettslig og trygghetsmessig, slik at de tilbudene de får gir trygghet. Og selvfølgelig på en måte hvor vi bruker de ressursene vi har på best mulig måte. Men vi har to ledd her, både ankomst og bosetting, så vet ikke Emilie og Marte om dere vil utdype det. Ja, nå som vi fikk en invasjon av et land i Europa for rett over 3 uker siden, så var det veldig viktig for regjeringen å komme raskt i gang med å skalere opp kapasiteten i Norge til å håndtere det. Og da har UDI gjort avtaler om blant annet å etablere nye mottak, og vi er nok avhengig av at private bidrar for at vi skal klare den jobben som vi nå ser for oss. Men det er også viktig for regjeringen at vi har gode lønns- og arbeidsvilkår, og at vi har priser som står i stil til de tjenestene som skal leveres, sånn at det er begrenset hva man kan ta ut i profitt, for eksempel. Når det gjelder de kommunale velferdstjenestene, så er det først og fremst hver enkelt kommune sitt ansvar å vurdere hvordan de skal leveres. Og dermed er det et høy grad av lokalt selvstyre knyttet også til dette spørsmålet. Og jeg vil bare understreke at vi er opptatt av, som justisministeren sier, at vi skal ha norske lønns- og arbeidsforhold i Norge, og at vi skal ha gode betingelser for de som jobber i velferdstjenestene våre.
Men så la meg legge til da, fordi at jeg sa innledningsvis at vi er avhengige av å få til dette sammen, og vi vet fra forrige flyktningekrise at når det gjaldt bosetning, så var om lag 2/3 av de som ble bosatt under den forrige krisen, bosatt i private boliger. Så vi er jo, avhengige av et godt samarbeid med de ulike aktørene, både statlige og offentlige kommunale aktører, men også da med frivillige organisasjoner og private husholdninger for å skaffe til veie alle de, for eksempel boligene vi da trenger. Men det er jo ikke det du egentlig spør om, fordi at du spør da om kommersiell velferd. Men samarbeid mellom offentlig og privat er viktig for at vi skal komme i mål. Og så kjapp spørsmål om IT-sikkerhet. Dette, man har jo hatt IT-sikkerhets... Det man kan vel kalle det, jeg kaller det problemer, det er sivile utfordringer, men siden i hvert fall 2010, Stuxnet og sånne ting, det er jo ikke noe nytt gata der, men hvorfor har man liksom ikke kommet på et nivå, og hvor fort kan man egentlig komme på et nivå hvor det manner da, sånn IT-sikkerhetsmessig, for å passe på at basestasjoner ikke, at ikke en dekning, mobildekning forsvinner, og sykehusregister stikker av og sånn? Ja, regjeringen kom jo inn i oktober, og vi har vært opptatt helt fra starten av å styrke beredskapen i samfunnet og styrke datasikkerheten. Og så er det veldig viktig at vi nå får dette raskt på plass i lys av at det er en kjent trussel mot Norge, at fremmede stater driver med dataangrep mot oss. Og en utfordring på dette området, det er jo at samfunnet begynner å bli så gjennomdigitalisert at behovet for kompetanse og personell da, som kan drive med dette er veldig, veldig stort. Og det er mye konkurranse om få hoder. Det er jo for eksempel en av grunnene til at vi nå mener det er riktig å få kommunene inn i digitale sikkerhetssamarbeid, sånn at man kan bruke ressursene mest mulig effektivt, og at vi får et solid løft på en sårbarhet som vi dessverre ser nå. Da denne felles delen av pressekonferansen over, og vi går over til en-til-en-intervjuer.